neste nummer skal vi ta en komposisjon av den engelske gitaristen John Renberg. A Day at the Seaside. Neste nummer, det er en bossa nova, Girl from Ipanema. Og ved siden av meg her så sitter en nær venn og medspiller, Sven Berg, som også skal spille gitar på denne og noen andre melodier i programmet her. Thank you.
Så går vi videre med en komposisjon av kvelds dirigent, orkesterleder og arrangør Fred Nødderlund. Og komposisjonen heter The Soft Wind of the Sea.